Da er det rektor ved universitetet, NMBU kaller jeg det. Det er så langt, det er så langt navn. Norges miljø- og biovitenskapelige universitet i Ås. Som er vel... Du er ganske fornøyd med dette statsbudsjettet, eller hvordan er det med det, Kurt Reis? Nei, altså, det er å ta litt hardt i. Statsbudsjettet i seg selv, eller den delen som gjelder høyere utdanning, det er ikke noe snakk om energikostnader, for eksempel. Sånn at små påplussninger her og der forsvinner når de tar med strømregningene. Ja, hvor høy er strømregningen hos dere igjen? Den er veldig høy, for dere har mange store, viktige bygg som krever mye. Store, viktige bygg og gamle bygninger som bør tas tak i sånn at de blir mer effektivt. Og det er det som vi må bruke strømkrisen til, er å bruke mindre energi og bygge ut der. Og da må de satse på å hjelpe oss med det, men vi gjør ikke det. Så det synes jeg er veldig dumt. I 2022 så har NMBU over 70 mil mer i uforventede kostnader, godt over 100 mil neste år. Så dette kommer til å bety snart nedbemanning med mindre de griper inn. Altså det er bare et begrenset antall byggeprosjekter som kan utsettes, og etter det så er det folk som må bære dette her. Sånn at når de snakker om 0,3% i vekst, så har de ikke tatt høyde for en veldig, veldig stor utgift, i hvert fall her i den sørlige delen av Norge. Hvilke andre ting har du bytt av merke i da? Nå kom jo, vi var jo på fremleggingen av langtidsplan for forskning også, med fôrsatsing, og alle veldig mange tenkte da, oi, dette er bra for NMBU, men er det spesielt bra for NMBU, eller er det månelandingen til alle der, for det er matsikkerhet? Altså, det er først og fremst bra, egentlig, både for Norge og verden, fordi fôr er jo en bærekraftsutfordring. Vi driver og importerer liksom søye fra Amazonas og sånt, så egentlig så er det et veldig viktig bærekraftssatsing, og det er vi fornøyd med generelt, men det er klart vi jobber veldig, veldig mye med den saken på NMBU, og sånn sak så er vi fornøyd med det. Men foreløpig så er det bare retorikk, det er ingen penger der. Han snakker om månelanding, den månelandingen, da skal vi ha mange milliarder med finansiering til å realisere en månelanding. Og så er det litt spesielt at vi skal drive med en månelanding som er viktig for verden, og likevel ikke fortelle verden om det, fordi vi skal ikke reise, vi skal ikke ta imot internasjonale studenter, vi skal kutte ned på HKD sine internasjonale programmer og sånt, så vi skal rett og slett begynne å isolere oss. Det er ingen klok tilnærming når det gjelder bærekraft og når det gjelder Norges rolle i den internasjonale utviklingen. Så NMBU har jo også en god del internasjonale studenter, og er jo nå på trappene, i hvert fall for de utenfor EØS og EU, og de som tar helgrad i Norge. Gjelder mange av dine studenter det her? Veldig mange. Vi har ca. 20% internasjonale studenter, og en betydelig del av dem er gradstudenter på masternivå, og det er nettopp dem som skal rammes av dette. Jeg synes det er litt spesielt at de velger ut de fattigste landene i verden og skal ta skolepenger fra akkurat de studentene. Det kommer til å ramme norske studenter også, fordi norske studenter må treffe et internasjonalt miljø når de studerer, og da skal vi fjerne det. I Sverige så var det 70% reduksjon i antall internasjonale studenter som kom etter at de startet med skolepenger. Og vi har ingen grunn til å tenke at det blir noe mindre her. Og dette skal de implementere fra 2023. De har kuttet i sektoren med 70 millioner kroner med tanke på at vi skal hente dem inn fra studenter fra fattige land i 2023. Det er helt fullstendig urealistisk, det er usolidarisk, det er uklokt, det er bare ingenting som er positivt med dette. Klar tale fra rektor ved NMBU, Kurt Reis, der. Helt til slutt, Kurt Reis, forskningsrådet. Ja, altså jeg har hørt rykter om at det kommer en pressemelding fra forskningsrådet forholdsvis snart. Det ser jeg frem til å lese, men det som jeg har fått med meg er at det kan hende at det er mulig å unngå ytterlig kutt i forskningsrådet. Det er kjempeviktig. Vi må jobbe for å prøve å finansiere enda sterkere forskningsaktivitet. Men
de kutter 60 millioner kroner fra forskningsrådet sitt eget driftsbudsjett med tanke på at de skal behandle langt færre søknader. Det også temmelig urimelig å tenke at det skal skje I 2023. Og hvor de skal hente da inn, altså forskningsrådet, skal de si opp 60 medarbeidere? Det betyr at de kommer til å måtte ta penger fra bevilgningen som var tenkt til forskning. Så det bekymringsfullt, men jeg litt avventende inntil jeg ser hva forskningsrådet selv, hvordan de beskriver det. Ja. Tusen takk til rektor ved NMBU, Kurt Reiss.